Klokken er blitt 10 og vi starter opp. Hjertelig velkommen alle sammen. Dette er dagen hvor helsedirektoratet legger fram en rapport om viktige utviklingstrekk i helse- og omsorgssektoren, og vi kaller det nøkkeltall, som vi da ønsker å analysere, se på, forsøke å forstå hva som skjer. Vi legger også fram et nytt sett med kvalitetsindikatorer i dag, og vi kommer tilbake til det i løpet av denne presentasjonen. Vi som jobber i helseforvaltningen er motivert av å bidra til å skape en av verdens beste helsetjenester, et av verdens beste helsesystem. Det er drivkraften i mye av det vi holder på med, og det handler om å få en balansert løsning, hvor vi vektlegger folkehelse, forebygging, primærhelse og spesialisthelsetjenester. Stortinget har ganske store ambisjoner når det gjelder helsesystemet i Norge. De har satt et folkehelsemål om at vi skal være blant de tre landene i verden som har høyest forventet levealder. Det er et flott mål. De sier også at vi skal jobbe slik at vi har flere leveår med god helse, og vi skal redusere den sosiale ulikheten i helse. Alle skal ha muligheter til et godt liv med god helse. I dag så kommer jeg til å snakke om tre viktige områder hvor jeg tror vi må legge enda større trøkk for å kunne nå de målene som Stortinget har satt, og for å få en god utvikling, enda bedre utvikling, på vårt helsesystem. Det ene handler om et tema som har hatt stor oppmerksomhet, men som kanskje ikke har hatt stor nok oppmerksomhet innenfor helsetjenesten og innenfor helse, og det er frafallet i skolen. En femtedel av de unge faller ifra, og det har store helsekonsekvenser utover resten av livet. Det andre som jeg vil snakke om, det er at vi har behov for enda bedre samhandling og samarbeid rundt den enkelte pasienten, for å sikre at pasientforløpene blir gode. For mange pasienter opplever en oppstykket hverdag, og at de tingene som de gjør, eller som de samhandler med en del av sektoren med, ikke i stor nok grad reflekteres i det helhetlige forløpet. Og det tredje, det er knyttet til at vi må være opptatt av hvordan det går med pasienten. De fleste vil nok si at helsearbeidere og helsesystemet er opptatt av det, altså pasientsikkerheten. Men det viser seg likevel at det er for mange pasienter som har pasientskader, hvor det skjer feil. Og dette må vi endre på. På mange områder så ligger vi veldig godt an, og i verdenseliten, hvis du skal sammenligne helsesystemene. Vi gjør det godt på enkelte forebyggende områder. Vi har hatt den beste utviklingen i tobaksforbruk, altså en nedgang i tobaksforbruk i hele Europa i de siste 15 årene. Ungdomsrøykingen er praktisk talt borte nesten. Og vi har relativt lavt alkoholkonsum, også blant de unge. På en del tjenesteområder så gjør vi det også veldig bra. Vi har gode resultater på akuttforløp, som er godt definerte, slik som hjerneslag, hjerteinfarkt. Veldig gode resultater. Vi har gode rettigheter til pasientene våre. På noen områder så ser vi at andre land gjør det minst like godt som oss. Og det er for eksempel da på kronisk obstruktiv lungesykdom. En kronisk sykdom som krever samhandling gjennom hele forløpet, kanskje livsforløpet, og en avveining mellom ulike typer tiltak som skal skje i ulike sektorer. Der har vi høyt forbruk av sykehustjenester, høyere enn det mange andre land har, og vi har en høyere dødelighet. Vi har også naturligvis en veldig positiv utvikling i levealder, forventet levealder, og vi har blant de høyeste i Europa, men vi ligger ikke blant de tre høyeste. Vi ligger på 7. plass i Europa, og litt lenger ned på listen hvis du tar med alle land i verden. Men det er veldig flott at det har blitt en reduksjon i forskjellen i forventet levealder mellom kvinner og menn i løpet av de siste årene. Den var oppe i nesten 6 år, og den er krympet til det halve.
Og da kan du si at det menn som har fått den største gevinsten i løpet av de siste 15 årene i levealderutviklingen, men kvinnene lå ganske høyt allerede. Men la oss nå høre litt med Camilla Stoltenberg, hva hun synes de store helseutfordringene som vi nå står overfor. Sosial ulikhet i helse en veldig viktig folkehelseutfordring. En annen utfordring psykisk uhelse, kanskje særlig hos barn og unge. Det veldig ulikt. Det vi lider av, det muskel-skjelettsykdommer og noen psykiske lidelser, som for eksempel depresjon og angst, som dominerer der. Mens hvis vi skal se på hva vi dør av, så det fremdeles hjertekarsykdom og kreftsykdommer som helt dominerende. Men det annerledes enn før, fordi vi dør mye senere i livet av det. Og risikoen for å få det tidlig og dø av det tidlig sunket betydelig de siste 10 årene. Ja, vi ligger jo veldig godt an når det gjelder folkehelse. Vi har høy forventet levealder, og vi har lav dødelighet på grunn av hjerteinfarkt, og vi har god overlevelse etter kreftsykdommer og etter slag. Men samtidig så ligger vi jo ikke helt på topp, ikke blant de tre på topp når det gjelder forventet levealder. Hvis vi klarte å gjøre noe med den sosiale ulikheten i helse, altså slik at de med lav inntekt og utdanning opplevde like god helse og like mange leveår som de med høy, så ville vi ta igjen andre land. %93 av de unge sier at de har en god trivsel. Men det likevel en femtedel av de unge som faller ifra i videregående skole. Dette tallet har vært nærmest konstant gjennom en 23-årsperiode. I tillegg, noen har jo hørt at det en femtedel, 20%, noen sier 30%. Forskjellen at disse 20%, de kommer seg aldri igjennom. De har falt helt ut, mens 10% jobber med saken og bruker mer enn 5 år på å komme seg gjennom. Men det en femtedel av de unge som faller helt ut. Samtidig så ser vi at de unge opplever økende grad av stress. Det mange som har for lite søvn. Gjennomsnittlig så sover de unge 2 timer mindre enn det som anbefalt antall søvntimer per dag. Det veldig mye. Og den anbefalte tiden for de mellom 16 og 19 år, den 8-9 timer. Og de sover altså 2 timer kortere enn dette. Og mange har psykiske utfordringer, i hvert fall psykiske symptomer. Kanskje litt under 10%, 8% har faktiske diagnostiserte psykiske problemer. Og i tillegg så det mange som har et lavt selvbilde. Noe av poenget at hvert eneste barn og hver eneste unge teller, og det viktig at vi klarer å få flest mulig med i fellesskapet. Dette frafallet, det at man ikke kommer igjennom, det har store helsekonsekvenser for resten av livet. Skolen har naturligvis en helt spesiell rolle i å holde i barna, og i samarbeid med andre aktører sikre at vi tar vare på den enkelte på en så god måte som mulig. Det starter jo naturligvis i barneårene, og det helt nødvendig at vi fortsatt har mye oppmerksomhet på det som skjer i de årene. Det dreier seg om oppfølging helt fra nyfødtperioden med hjemmebesøk. Det dreier seg om barnehager, helsestasjon, skoler, skolehelsetjeneste og en øket satsing på hvordan vi kan understøtte hvert enkelt barn. Det gjøres mye bra i forhold til dette. Det som jeg spesielt opptatt av, det at vi også må gi de unge en ny sjanse. Jeg kan få opp et bilde som viser hvordan... jeg tenkte på det kartet. Det ikke der nå, nei, nettopp. Men da, det slik at vi i Norge så har vi et høyere frafall fra skolen enn mange
av de andre landene i Europa, og vi har det høyeste frafallet i Nord-Europa. Også hvis du da ser Estland, Litauen inn i dette store bildet sammen med våre skandinaviske land. Og selv ved den aller beste barnepolitikken og det aller beste arbeidet i barneårene, så vil vi ha en del unge som møter en hverdag, og som gjør at de føler at de ikke mestrer, og at de faller ifra. Og dette tallet er altså ganske høyt i Norge. Det jeg er opptatt av er at vi gjør nok for å møte de unge på en god måte, og sikre at hver enkelt blir godt ivaretatt, blir med i fellesskapet, får anledning til å gå ut av ungdomsløpet og oppleve seg kvalifisert i forhold til noe. Konsekvensene av at vi ikke får dette helt til, de er store. Nav har meldt at den største økningen i uføretrygd skjer blant de unge under 29 år. Og det har vært en dobling i løpet av de siste 10 årene. Det er nå over 13 046 som er uføretrygdet i denne aldersgruppen. Det er et alarmerende høyt tall. Naturligvis er det viktig at de blir ivaretatt, men det er samtidig slik at vi kunne antagelig ha gjort ting tidligere i livet som hadde hindret at de kom i den situasjonen. Mange av dem vil uføretrygdes med en psykisk diagnose eller en atferdsforstyrrelse. Men det er ikke gitt at det er den psykiske lidelsen som i utgangspunktet førte frem til den situasjonen de var i. Det kan veldig gjerne være at det er den situasjonen de har vært i gjennom barne- og ungdomsårene som har ført til at de har utviklet de psykiske helseproblemene og de atferdsproblemene som de sliter med. Jeg mener at Norge har en spesiell rolle og et spesielt ansvar for å bidra til at flere kommer igjennom disse vanskelige, kritiske årene. Det burde være all grunn til det. I utgangspunktet har disse unge en veldig god helse. Jeg ønsker at vi skal jobbe tettere sammen i flere sektorer for å finne gode løsninger på dette. Skolen og utdanningssystemet har naturligvis en nøkkelrolle i forhold til dette. Derfor er jeg veldig glad for at helse, folkehelse og mestring står sentralt i arbeidet som Utdanningsdirektoratet og skolesektoren nå har med utvikling av nye rammeplaner for skolen. Vi ser at helse skapes ikke bare i vår sektor. Helse skapes minst like mye i andre sektorer, utdanning, arbeid og så videre. Og det er viktig at også disse sektorene setter helse som et av sine mål. Hvis de ikke gjør det, så slår det tilbake også på deres felt. Det vil være større frafall, det vil være større grad av uføretrygd, det vil være mindre produktivitet i arbeidslivet, og det vil være mindre bærekraft i samfunnet. Så det er viktig for oss at vi klarer å få delt dette ansvaret med flere. En spesiell utfordring som jeg ønsker å peke på i dag, det er dette med søvn blant de unge. Mellom 16 og 19 år så sover altså de unge nå 2 timer mindre i snitt enn det som er anbefalt. Det har store konsekvenser. Det er da i en periode hvor hjernen fremdeles er under utvikling, og vi vet ikke helt konsekvensene av at de får for lite søvn. Men vi ser at de opplever større grad av stress, mer psykiske symptomer, og vi ser også at søvn og mangel på søvn kan ha konsekvenser for utviklingen av andre ulike sykdommer. Psykiske lidelser naturligvis, men også diabetes og overvekt. Så det er veldig viktig å se dette i en sammenheng. Hva er det som skjer? Filosofen Arne Johan Vetlesen, han snakker om det døgnåpne mennesket. Ungdom i dag må være beredt på et hvert tidspunkt gjennom hele døgnet. De er jo naturligvis tett på de sosiale mediene og opplever en nok så krevende hverdag hvor de skal ta stilling til, eller de skal like og de skal ikke like. Det skaper antagelig mer stress. Og psykologen Sissel Gran, hun sier at
Kanskje er det de har normale reaksjoner på unormale betingelser. Og at det som kjennetegner ungdommen er at de er i en slags kontinuerlig beredskap hele døgnet. Og hun sier derfor at kanskje skal vi ikke snakke så mye om angst og depresjon. Riktig nok så er det symptomer en del har, men det er mer overveldelsessymptomet. Altså at det blir for mye. Det er for mye å forholde seg til. Og kanskje er det noe av utfordringen. De unge må beskyttes i forhold til dette. Og vi må naturligvis få mer kunnskap om sammenhengen mellom den manglende søvnen og helseutfordringene. Men jeg tror også at vi må hjelpe de unge til å sette grenser slik at man får den søvnen som man har behov for. I helse- og omsorgstjenesten så har vi ulike nivåer. Vi snakker om fastleger, omsorgstjenester, kommuner, spesialisthelsetjeneste. Folk flest er kanskje ikke så opptatt av disse begrepene, men de er opptatt av at de kan komme til helsetjenesten og få god hjelp. De er opptatt av at helsetjenesten fungerer som en helhet. I stadig større grad så blir pasientforløpene ganske kompliserte. De starter kanskje hos en fastlege, eller kanskje hos på en helsestasjon. Så blir man kan få avklaring der, men man kan bli henvist videre til en fysioterapeut, en psykolog, eller kanskje til spesialisthelsetjenesten, til nok en spesialist, tilbake til fastlegen, til andre tjenester i kommunene. Ganske sammensatte pasienthistorier. Og vi vet at det er mange som kjenner på at disse tjenestene ikke er helt godt koordinert. Og folk spør seg, hvorfor er det ikke sånn? Vi snakker jo om at vi har én helsetjeneste i Norge. Sindre Mellesmo, som er klinikksjef ved St. Olavs hospital i Trondheim, har noen tanker om dette. Pasientstrømmen for øyeblikkelig hjelp er jevnt økende. Og den øker cirka 3 ganger mer enn det som demografiske endringer over samme tidsperiode kan forklare. Og det er heller ikke endringer i folkehelsa slik vi observerer det. Når disse pasientene da beveger seg kanskje på en annen måte mellom kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten, så må de to partene samsnakkes mye mer om hvordan disse utfordringene skal løses. Vi er nødt i vesentlig større grad, og etter min mening, bidra til å øke kompetansen og handlingsdyktigheten i kommunehelsetjenesten. Og kommunehelsetjenesten må komme oss i møte, slik at vi har en bedre samordnet forståelse av hva som er utfordringene. En situasjon på sokkelen som er en vanlig medisinsk problemstilling, den har vi høyoppløselig videokontakt, lydkontakt, overføring av monitorerte signaler og journalutveksling. I landbasert helsetjeneste så utveksler vi tilnærmet i brevdueformat. Det er veldig mange av de problemstillingene vi ser her hos oss som vi kunne ha samhandlet om i samtid ved hjelp av støttende teknologi for å løse pasientens utfordring, og samtidig også bruke ressursene hver for oss riktigere i helsetjenesten. Det som må skje, det er at vi tar pasientens perspektiv, og i stedet for så sender pasienten billedlig som en slags form for pakkepost oss imellom. De bør oppleve at dette er en helhetlig løsning. Han har en mild fremtoning, men han ble kanskje litt, litt vanskelig å høre. Men poenget hans er at vi kan samhandle bedre, vi kan få til mer i pasientens helsetjeneste. Og at det paradoksalt nok kanskje nesten er bedre samhandling mellom tjenestene ute på sokkelen og sykehuset enn mellom kommunen og sykehuset, fordi at man har teknologiske virkemidler og hjelp til å håndtere det. Så når vi sammenligner oss i en internasjonal sammenheng, så ser vi at vi kanskje lykkes
hakket bedre når det gjelder en del av de akutte og veldefinerte tilstandene i samhandlingen. Det som dreier seg om hjerteinfarkt, hjerneslag, overlevelse av en del ulike typer kreft. Vi har for eksempel den beste utviklingen i Europa når det gjelder overlevelse etter brystkreft og livmorhalskreft. Det er jo flott. Men samtidig så var det, som jeg nevnte, sånn at vi sliter litt med å få på plass en del av de gode forløpene for de med kroniske og langvarige tilstander. Og jeg synes at de med KOLS, kronisk obstruktive lungesykdommer, det er et godt eksempel på det, og hvor vi altså i Norge har en høyere andel som legges inn i sykehusene, og som også har en høyere dødelighet samlet sett. I Norge så har vi jobbet med disse problemstillingene lenge. Vi har hatt en samhandlingsreform, vi har en samhandlingsreform fremdeles, hvor det er kommet mange gode tiltak i kjølvannet av det, og det har skjedd forbedringer på en rekke områder. Vi har fått pakkeforløp for kreft, og nå så skal vi få det for psykisk helse og rus, som er viktige bidrag i den sammenhengen. Men samtidig så må vi nok erkjenne at denne samhandlingen fremdeles er mangelfull, og at dette er en av de store utfordringene for Helse-Norge. Jeg føler jo et spesielt ansvar for det, fordi vi, Helsedirektoratet, har nettopp det å få til samhandlingen i helse- og omsorgstjenesten som et av våre viktige ansvarsfelt. Så er det andre ting enn vi kan knytte andre observasjoner som vi har. Ja, vi har jo 80 000 liggedøgn med pasienter som er ferdigbehandlet i sykehusene. Og vi ser at disse liggedøgnene er ikke jevnt fordelt ut på hele landet, men det er spesielt der hvor kommunene ikke har klart å bygge ut tjenester i hjemmesykepleie og i institusjonstjenester, omsorgstjenester. Det er der liggedøgnene blir spesielt mange. Så dette henger sammen med hvordan kommunene planlegger og hvordan spesialisthelsetjenesten planlegger. Og det er tegn til at man ikke planlegger dette i et fellesskap. Vi ser også at det er ulik prioritering i kommunene når det gjelder hvordan man satser på ulike typer helse- og omsorgstjenester. Spesielt store variasjoner er det i dagsentertilbud, i tilbudet med trygghetsalarm og i rehabiliteringstjenester til den eldre befolkningen. Men vi ser også at det er store ulikheter i forbruk av sykehus. Og det henger ikke sammen med hvor i landet man er, eller om man er på by eller land, men det henger sammen med praksisen til fastlegen. Så fastlegenes måte å jobbe på er ganske ulik. Det er jo ingen som har et helhetlig ansvar for alle fastlegene. De jobber veldig selvstendig, og det skaper også relativt store praksisforskjeller som gir seg utslag i ulik bruk av spesialisthelsetjenesten. Fastlegene planlegger heller ikke sin virksomhet sammen med spesialisthelsetjenesten og omsorgstjenesten. Så noe av utfordringen er nettopp dette ukoordinerte. Pasient- og brukerombudet er opptatt av det, og de sier at det er mangler over hele landet knyttet til utskrivninger av pasienter mellom sykehusene og omsorgstjenesten i kommunene. Så det er en utfordring over hele landet. De sier også at ordningen med rett til helsehjelp og frister skaper vridninger i hvordan pasientene kanaliseres inn i sykehusene, som kan være uheldig. Noe av poenget er jo at vi må designe pasientforløpene slik at det passer for deg, pasientens helsetjeneste. At det er pasientens behov som spiller en rolle for hva slags tjenester man får og hvilke forløp man får. Slik er det ikke helt i dag. I større grad så må vi utvikle modeller og tenkning hvor man tar et felles ansvar for hvordan dette går. Og at planleggingen og selve arbeidet ut mot den enkelte pasient ikke må være så ukoordinert. Vi må ikke si at nå har jeg gjort mitt, nå er det din tur. Vi må tenke hvordan vi lager dette i et fellesskap. Så jeg tror at her må vi være villige til å prøve ut
litt ulike typer modeller, jobbe med finansiering, jobbe med bruke helseregistre, kanskje bruke faglig normering, lovverk, avtaler, på en enda mer kraftfull måte. For det er jo naturligvis sånn at vi har organisert oss i to forvaltningsnivå i Norge, og i tillegg har vi fastlegene som er nok så selvstendige, men naturligvis ansvarlige i forhold til kommunen, men ikke godt nok integrert i forhold til kommunen. Og dette skaper spesielle utfordringer for oss i Norge. Enda større utfordringer enn de har i mange andre land, hvor de også har utfordringer når det gjelder samhandling, men veldig ofte så planlegges disse prosessene i en mer enhetlig løype enn det vi får til i Norge. Så her må vi ta kraftfulle grep. Et veldig viktig virkemiddel for å få til det som jeg har tro på at vil skape kraftfulle endringer, det er det som skjer med digitalisering. Og nå jobber vi for å få en journal for alle i landet. Og jeg har spurt Kristine Bergland om hva hennes perspektiv er på dette. Moderne samhandling skjer jo ved digitale løsninger. Likevel er det slik at vi henger etter andre områder i samfunnet når det gjelder å ta i bruk digitale løsninger. Og det innebærer at alle de aktørene som skal hjelpe og bistå pasienter i det daglige, de har veldig store problemer med samhandling. Når fastlegen sender en pasient ut fra sitt kontor og videre til spesialisthelsetjenesten, så er det veldig viktig at det følger med informasjon. Type henvisninger, epikriser, prøvesvar til sykehus, eller fra sykehjem og til sykehus. Vi er også opptatt av at helsepersonell får god tilgang til kunnskap, som gjør at de vil være bedre oppdatert på hva de skal gjøre for pasientene. Og det bør være tilgjengelig i digitale plattformer, fremfor at de må slå opp i papirblekker når de har pasientene hos seg på kontoret sitt. I tillegg så har vi etablert for eksempel Helse Norge, som bidrar til at pasientene kan være en ressurs. De kan få se innsyn i sin journal, de kan få også større trygghet for hva det er som foregår. Og vi håper jo også at det skal kunne gi en enda bedre tillit mellom innbyggere og helsepersonell. Vi ser fremdeles at det er bare en 50% tilnærming til det tallet som VG har. Så det kan være at det fremdeles er en underrapportering i forhold til dette. For å sikre, ja, det er både tekniske og andre grunner til at det er slik. Det er ikke bra, og vi skal jobbe dedikert for å få dette på plass. Det kommer en ny rapportering for 2016 i mai, og det er grunn til å tro at rapporteringen da blir bedre. Det vi ser er at bruken av tvang i disse to årene, 2014 og 2015, var relativt stabilt. 6,2 og 6,1% av pasientene ble utsatt for tvangsvedtak i denne perioden, rapportert. Så får vi se når vi da får liksom det mer komplette bildet i mai, hvordan dette ser ut. Moderne pasientbehandling er ofte sammensatt av ulike elementer. Det blir stadig mer spesialisert. Det gir større muligheter for den enkelte. Vi kan gjøre langt mer med intervensjonene våre. Og det er mye flott vi kan gjøre
som vi ikke kunne gjøre for en del år tilbake. Vi har muligheter for å bidra til at folk får lengre liv, gode intervensjoner innenfor en rekke områder. Vi har forbedret overlevelsen når det gjelder hjertebehandling, hjerneslag, kreft, som noen eksempler. Men det at ting blir mer spesialisert, det gjør også at det er flere som er delaktige i arbeidsprosessene, og det er ofte i overgangene mellom disse ulike arbeidsprosessene at vi ser det glipper, og hvor det er problemer i forhold til pasientsikkerhet. Jeg tror ikke folk helt har skjønt hva disse nye mulighetene paradoksalt nok gir av utfordringer når det gjelder pasientsikkerhet. Helsetilsynet rapporterer at det er nettopp i disse overgangssonene at vi ofte ser at det glipper. Og vi må bygge mer robuste, trygge systemer som gjør at vi kan sannsynliggjøre og være sikre på at pasienten kommer igjennom uten skader. Det er gjort mye verdifullt med pasientsikkerhet i Norge i de senere årene. Pasientsikkerhetsprogrammet jobber med 12 områder aktivt i spesialisthelsetjenesten. De viktigste områdene hvor vi ser det svikter, det er i bruk av legemidler. Det er ofte mange involverte i informasjon som sendes frem og tilbake. Det er i infeksjoner som oppstår. Det er også mange ulike miljøer i sykehusene som er involvert. Det kan være fallskader, det kan være trykksår, mer alvorlige ting kan være blodforgiftning eller sepsis, og naturligvis det å forebygge selvmord er også et slikt område. Målet som er satt i det nasjonale programmet er at vi skal redusere disse pasientskadene med 25% innen 2018. Det er to ting ved det som gjør meg litt urolig. Det ene er at vi ser ikke ut til å ha den nedgangen i pasientskader som vi hadde for noen år siden, 3-4 år siden. Det er stagnert. Vi ligger på ca. 14% av pasientene som har en eller annen type pasientskade, definert da som stor eller liten skade. Halvparten av disse kunne forebygges. Så vi burde egentlig vært langt lenger ned. Og da må jeg også stille meg spørsmålet om vi har vært ambisiøse nok i dette tallet på 25% nedgang. Nå er det riktig nok slik at det ser ut som det er vanskelig å nå, men det er jo for ille at vi har så mange pasientskader som kunne vært forebygget ved bedre systemer. En av de tingene som er spesielt utfordrende er at helsepersonell i mange tilfeller rapporterer at de ikke jobber i miljøer som setter pasientsikkerhetskulturen høyt nok. Halvparten av de som rapporterer, eller halvparten av de avdelingene, enhetene, der er det en god pasientsikkerhetskultur. Men ved 44% av enhetene som rapporterte, så var pasientsikkerhetskulturen ikke god nok. Det var ikke nok støtte til å ta opp problemet med pasientsikkerhet. Man følte seg utrygg i de situasjonene. Vi vet mye mindre om det som skjer i kommunene, hos fastlegen, i pleie- og omsorgstjenesten og i hjemmetjenesten. Men utifra det vi kan se av forskning og enkeltundersøkelser, så er det ingen grunn til å tro at det er mindre problemer med pasientsikkerhet i kommunene. Vi har en meldeordning som er knyttet opp mot skader i spesialisthelsetjenesten. Og det er en meldeordning som skal rapportere om feil der hvor det har skjedd alvorlig skade, eller hvor det kunne skje alvorlig skade. Og det siste året vi har full rapportering for, som var i 2015, så var det 9707 pasienter som ble, eller hendelser som ble rapportert inn der. 15% av disse var alvorlige hendelser, og 5% resulterte i død. Vi ser at dette tallet på 9700 er bare en liten brøkdel av de totale antallet pasientskadene. Og det forteller meg også at kanskje er ikke miljøene skjerpede nok på å rapportere på hva som er de reelle pasientskadene. Jeg tror det er en underrapportering i forhold til dette.
Det største området hvor vi så meldinger, det var at det var avvik i forhold til prosesser og prosedyrer som var lagt. Det kunne være retningslinjer, for eksempel, som var utgitt av helsedirektoratet, og hvor vi ser at ting var gjort annerledes enn det man hadde anbefalinger om. Det er naturligvis sånn at uønskede hendelser vil skje der hvor mange er involvert. Det er en usikkerhet å være pasient. Det er faktisk sånn at det er like farlig å være pasient som det er å kaste seg ut i fallskjerm eller litt andre sånne høyrisikosportsting. Og det handler jo om både at risikoen faktisk er ganske høy for at det oppstår store eller små skader, men også at det er såpass kompliserte ting som pasienten feiler, og de er veldig sårbare. Det skal ikke så mye til for at dette blir veldig alvorlig. Og da er det jo viktig at vi bygger systemene slik at vi har en ledelse som prioriterer pasientsikkerhet høyt nok, at vi har en læringskultur som gjør at vi lærer av de feilene vi har, og at vi ikke bare sier at det er interessant at vi har 14% feil, men at det på en måte blir en slags naturlig ting, men at man jobber aktivt og ser hva er det vi kan gjøre for å lære av dette, for å gjøre ting annerledes. Og kanskje må vi tenke at vi skal skifte litt hvordan vi tenker designet av helsetjenester. Det har kanskje vært litt for mye sånn at vi har tenkt at la oss nå kjøre folk igjennom, og så måler vi de som det går galt med. I stedet for å tenke at for hver enkelt så må isen være tykk nok. Altså vi må på en måte ha laget et system som gjør at det bærer for den enkelte inn, og at vi tar hensyn til den risikoen som faktisk finnes der. Og det gjør at vi må bygge inn systemer som gjør at hvis en svikter, så svikter det ikke for pasienten. Det må være flere ledd som bestemmer om det skal bli en svikt eller ikke. Så dette arbeidet må få større prioritet hvis vi skal bli blant de fremste i verden i vårt helsesystem. Avslutningsvis så vil jeg si at vi har gode folkehelsemål. Vi har gode, ambisiøse folkehelsemål. Det er mye bra som skjer i utviklingen, men det er tre områder som jeg har løftet fram og som jeg tror vi må få satt enda mer kraft i. Det ene handler om frafallet i ungdomstiden, som dels er et spørsmål om frafall i skolen, men som også handler om frafall i det store fellesskapet, som gjør at mange unge aldri kommer inn i arbeidslivet, at mange unge får helseutfordringer resten av livet, at vi får store sosiale ulikheter i helse, det skaper psykisk uhelse. Og det varer hele livet igjennom. Det har konsekvenser for gode leveår, og det har konsekvenser for antall leveår, det har konsekvenser for vår bærekraft i samfunnet, hvordan mange andre sektorer får til sine oppgaver. Det andre er knyttet til at vi har spesielle utfordringer i vårt land med samhandling, og det er knyttet til hvordan vi er organisert. Derfor er vi spesielt forpliktet overfor pasienten og pasientens helsetjeneste i å sikre at denne samhandlingen fungerer godt. Da må det planlegges i fellesskap med et felles ansvar, og man må få til en organisering av arbeidet slik at pasienten opplever én helsetjeneste gjennom forløpet. Det krever mye oppmerksomhet, det krever sterke virkemidler, og det krever at vi legger hele tiden veldig vekt på dette i all styring og ledelse av tjenestene våre. Og så er en veldig viktig faktor at vi må bry oss om hvordan det går med pasientene våre. Det er det som er kjernen i helsetjenesten. Det er hvordan det går. Og da er det naturligvis hvordan det går med den effektive behandlingen. Men vi må også bry oss om det som har vært et kjerneanliggende hele tiden for de som jobber i helsetjenesten, og ikke skade. Og det er for mange som skades gjennom disse avanserte forløpene våre. 14% i spesialisthelsetjenesten. Vi vet ikke tallet i kommunehelsetjenesten, men vi kan anta at den er minst like stor. Dette er en ledelsesutfordring. Vi har fått en ny forskrift som i sterkere grad vektlegger ansvaret for å planlegge, gjennomføre, evaluere og justere og korrigere kursen. Det er et fint virkemiddel i forhold til dette. Så det er et ledelsesansvar, og det er et kulturansvar.
Hva er et kulturansvar? Det handler om at vi må få til en felles tenkning rundt pasientsikkerhet i hele helse- og omsorgstjenesten.